Så skal det avgjøres hvem som blir skytterprinsesse 2014. For det kan bli avgjort da med 100 poeng på Elin Torp. Med 99 så går hun inn i omskyting med Katrine og Martine. Det helt spesielt da, Martine og Eileen reiser ofte rundt på skytestevna sammen, og nå konkurrerer de på høyest mulig nivå. I kampen om en prinsessetittel og eventuelt en dronningtittel for Eileen, som åpner med 10,4. Ja, og kikker på skjermen etter det skuddet. Ja, hun gjør det hele tiden. 10,4 på akkurat samme sted. Ja, da har vi fått en som gjør dette her og kikker på skjermen for hvert skudd. 10,3 opp og 10,9 midt i. Og hun er kald og rolig da. Med 10,6 nå. Det er artig å se det, at de bruker monitoren på denne måten. Så jo også to velt å ta et ladegrep før det første skuddet faktisk, etter ildkommando. 30 sekunder igjen. Og nå får hun 10,4. Det kan gå det her mot en prinsessetittel. Skudd nummer 7 blir 10,5. Martine og Katrine følger med. Det er 10,1 ut i kanten. Og så da, inn i 10,8. Kan det gå hele veien inn? Det blir 10,4. Og årets skytterprinsesse, Eileen Torp, 3,46. Yay! Nei, dette var skikkelig artig. Følte liksom jeg fikk flyten på omgangen. Det første skuddet til omladning, det var jeg skrekkelig redd for at det satt langt ned til venstre. Men når jeg så det var en 10-4, jeg bare, å yes, nå er vi der. Så nei, dette var skikkelig artig. Du er jo ledig også i kampen om kongetitlen her da. Eller dronning, unnskyld. Ja, det er jo noen mannfolk foran her, da. De er ganske harde til å skyte de, så det er ikke hvem som helst som ligger foran meg. Du, er det en teknikk du har? Altså, du twittet på skjermen hele tiden? Ja, det er litt vind ut på her, så jeg var litt sånn småusikker på om jeg skulle skru et knepp til høyre eller ei, og så ble jeg liksom, fant ut at jeg skrudde et knepp til høyre da, før omgangen. Så skjøtte jeg et prøveskudd, og det satt 10-8, så tenkte jeg, ja, nei, skyt heller, vi kjører på det. Og så så jeg jo at de to første satt til høyre, så tenkte jeg bare, ah, skal jeg skru tilbake? Nei, vi holder litt på figuren, og så går jeg inn.